Ser du etter drømmeboligen? Da har vi nå en kjempefin mulighet på Bergsøya i Gjemnes kommune. Her selges det nå en ny arenebolig på et plan med dobbelt garasje, vannbåren varme og en stor solterrasse med sjøutsikt utover Gjemnesundet. Den har gjennomgående god standard og en romslig stue med downlights og plass til flere møbelgrupper. Et romslig IKEA-kjøkken med flis over benken, integrerte hvitevarer, utgang til terrasse og god plass til spisestue. Nydelig stort bad med romslig innredning og både boblebadekar og dusjnisje. Boligen har totalt 4 soverom, en koselig TV-stue i dag brukt som kontor, gjestetoalett, eget vaskerom og ikke minst god plass til gjester på den romslige terrassen. Beliggenheten er landlig og fin og kun 300 meter fra barnehage. Vil du vite mer om eiendommen, ta kontakt med Annbjørn Ulseth på 454-99060 eller annbjorn@viseiendom.no.